Der går de i gang, og Sander Eitrem fra Norodal har altså rød overdel og mørk underdel på skøytedressen sin. Og så har vi da Vegard Ry fra Sandnes og Stavanger i mørk drakt i ytre bane. Og vi får se nå hva 1969, det er en solid åpning det på Sander Eitrem. Og her er det en som har lyst til å få seg en gjennomkjøring, så kanskje kan vi se at tidene nå begynner å klatre ned og var enda lengre enn 6.42. Selv om Stangeland gikk et veldig bra løp, så er jo selvfølgelig Eitrem en utøver som har kapasitet langt under det med sin personrekord på 6.12. Så sant han har gjort et bra treningsarbeid og ligger i rytme, så burde vel han kanskje flytte tiden nedover en del. Ja, det var 29.6 runde, så her er det ingenting som holdes tilbake. Her vil altså Sander prøve å kjøre et skikkelig tøft løp for å sørge for at han har en mulighet til å komme på pallen. Har jo mulighet til å vinne den i distansen, det er ingen tvil om det. 29.71, det er igjen en sterk rundetid. Å ligge under 30 sekunder her på denne isen i oktober er tøft. Vi får se hvor lenge det holder. Kommer opp til målpassering nå, så kommer det være 9 runder igjen og holder den yttersvingen veldig bra. Ligger veldig fint til ut av svingen og skyver virkelig bra opp mot passering. Det gjør han her og får 30.08. Det er sterke rundetider. Nå får vi se om han klarer å ligge på 30-tallet en stund da. Så vi kan få se tider kanskje ned under 6.30. Det er en mulighet, men det er også veldig tidlig på sesongen å forvente det. Ja, skyver godt nå, kommer opp til passering igjen. Det er altså 8 runder igjen, og det var en 29.81 runde. Så her har han økt farten igjen og tok 2 tiendeler på forrige runde. Så her er det positiv satsning av Eitrem. Går inn i en yttersving der, kommer ut av den yttersvingen med god kontroll og godt skyv, og her ligger han armene på ryggen, og det er skikkelig kontroll. 7 runder igjen, og 29.81, han fortsetter å krype ned i et par hundredeler, og nå begynner det å se spennende ut, for klarer han holde denne farten, så får vi en fantastisk tid så tidlig på sesongen. Det er ingen tvil om at hvis han kan komme ned på 20-tallet, så er det en fjer i hatten for både trener og utøver at arbeidet har gått bra opp til slutten på oktober. Nå er det 6 runder igjen han kommer til passering, og 29.92, han holder seg under 30 sekunder per runde, det er solid. Nå ligger han an til å gjøre et storløp, altså 8, nesten 9 sekunder under tiden til Stangeland i øyeblikket. Så her kan vi få tider godt ned på 20-tallet hvis han kan holde oppe denne farten på de siste 5 rundene. Det ser ikke ut som at han sliter i øyeblikket. Kommer opp en 5 runder for mål. Han er altså 10,7 sekunder foran med 29.81. Da begynner det å se ut som at vi kan få en utøver her. Kanskje ned mot 20... Ja, jeg vil si nesten ned mot 26-27. Og det er veldig, veldig sterkt så tidlig. Her kjører Eitrem hardt. Han vet at det er muligheter for å klatre helt opp på pallen hvis han klarer å fortsette dette kjøret. Han er jo helt alene her i dette løpet, for her ligger altså Ry nesten 300 meter bak nå. Og nå er altså Eitrem i trøkk. Han hadde 29.85 på den runden. Han har 3 runder igjen når han kommer opp til mål. Og nå kan han snart se makkeren sin, Vegard Ry, og har litt å satse på der. Kommer opp til passering, og det er en 30.06. Det er andre passering han har som er like over 30, ellers har alt vært på 29. Og da har han 3 runder igjen.
ligger nästan 15 sekunder föran tiden. Vi kan få en sluttid här ner mot 25. Det hade ju varit väldigt väldigt bra så tidigt. Nu trycker han till I den inre banan och nu har han 50 meter föran sig Vegard Ry, så han kan jobba mot den ryggen på slutet. Har två runder igen nu. Och passerar på 29.74. Då har han verkligen klart att hålla farten och faktiskt öka farten. Och kan nu se att han kommer till att ta igen Vegard Ry på denna runden här. Ligger I yttre I lag med Vegard Ry. Och hoppas att Vegard Ry kommer sig ut av banan så vi kan se att han kan få en skicklig passering. Det gör han och gör en väldigt god jobb där. Kommer upp sista runda här. Och det är 30,22, då ligger han 20,50, då ligger han antingen en tid, alltså ner mot 6,20 I sitt första löp. Det är ett starkt löp av Sander Eitrheim här under Norgesmesterskapet enkeltdistanser I Vikingskipet på Hamar. Han har 200 meter igen, 150 meter igen, kommer ut av den indre svingen, håller den väldigt bra. Och så trycker han till, fortsatt är det tryck I skive och här kommer han in mot mål, börjar att bli lite stiv och där går han in på 6:19:39. Det är en väldigt stark tid så tidigt på säsongen. Ufattligt starkt löp av Sander Eitrheim från Norodal. Ingen tvivel om att den gutten där har jobbat gott I sommar och nu ser det väldigt bra ut för de stora stävnen som kommer I december, januari och februari. Detta är nog ett signal till resten av Europa faktiskt att här är det en ung man som börjar att komma I form som har lagt arbetet som ska till för att sörja för att han kan kämpa I toppen I Europa utöver I säsongen. Väldigt bra, starkt. Detta är imponerande I oktober. Det är det ingen tvivel om.